Hei, i dag skal jeg tegne en pendelhalder. Regner det som grad 3 på VG1 tipp. Da starter jeg solid edge, begynner med en isopart. Planen å ta med på plass. Extrude. Ja, jeg velger sideplan. Kan jeg tegner jeg bare opp firkantstålet med en gang, så den er i. Connecter med disse. Og det er en firkantstålse 80 ganger 80 ganger 5. Da kan vi ta 80 utvendig da. Ta med 5 millimeter tjukt. Sånn. Og der står Relationships Colors på, som vi kan bruke hvis vi vil se at han er svart. Kjøre Close Sketch. Og ja, nå går han ut på begge sider. Det kan vi for så vidt gjøre. Det er knappen her oppe, Symmetric. Det gir ikke noe man går på ene siden. Den skal være 130. Og vi lagrer den der, skal vi se. Så må vi ha litt, skal vi ha noe hull i den. Så vi kan lage de hullene altså her først. Så hvis vi lager det store hullet først, som er på mm. Kommer på 20 der. Tror all skal stoppe gjennom hele. Og jeg kan leie den. I center går jeg på distance between. Skal være 25. Låsen får igjennom finish-lagret. Så er det å få for den så må vi ha de to andre hullene. M8. Hull. På 3D. M8. Du har hull extent. True next kan han stå på. Svare OK. Du må ha dataplanet. Og vi kan leie den i midten da nå, passer på å ikke ha noen andre tilknytninger til hullene. Jeg tar avstand til det første hullet.
40. Så er det 30 mellom de to andre hullene. Tuller seg litt her. Da closer vi den. Og vi kjører det gjennom. Finish lagret. Ja, dette er jo en firkant stål, så da er jo den avrundet i hjørnet. Så da kan vi runde, vi prøver med 10 utvendig. Ser hva det blir. Og så kjører vi ja, jeg tror ikke lagret, så jeg er sikker på at den ikke dette vekk. Så nå tar vi 7 innvendig. Ta 8. Vi tar en 6 med dette. Legger det på de hjørnene. Vi lagrer den. Så da vi kommer så langt. Da skal vi ta den utskjæringen på den. Og så her på siden, sett ifra, så er det utskjæring rett igjennom. For å få plass til den selve pendelen, så skal den inn i her. Så da må vi få inn. Og kjøre med cut. Da planer. Og lager bare en firkant. Kjøre connect. Prøv en gang til, dra den ned litt. Da fikk vi låst den. Da må vi se. Da må vi ha bredden, og den skal være 51 den veien. Og så skal høyden være 63. Det gikk ikke. Vi skal close med den. Og da ser jeg at jeg får skjære den ut. Når jeg tar den veien, ser at han true all, sånn at jeg får gjennom hele. Finish, lagre. Og vi kjører en sånn kamfer på ...0,5 mm som jeg legger på alle. Eller sånne utvendige hål.
Ikke med skjær også når vi skal produsere den. Ja, oppe trenger ikke mer, for der skal han sveises. Finish, lagre. Og vi ser, da har vi kommet så langt. Da er det en avfasing oppe. Så hvis vi tar, altså den her skal sveises på rundt, og derfor så kan han godt fases litt, få litt sveis i fuga på. Så hvis vi tar ta halva tjukkene på plato og legger ned på den. Sånn. Da har vi laget en liten sveisefuge da. Da kan vi ta og leier den inn på lager. Vi kan ta og så leie inn litt properties på den også. Som vi sier material. Det stål. Vi skriver den til kjører med properties og file properties og kaller den for pendler. Okay. Da kan vi lukke den her. Og vi åpner eksisterende dokument. Jeg må finne malen min. Lagrer den som i samme pendelalder. Da har jeg fått inn den. Når den står på A3, da kan den godt gjøre. Og jeg kjører View Wizard. Da har du pendelalderen. Jeg åpner den. Og jeg ser at han er liggende slik. Jeg har lyst til å snitte han da, så derfor så tar jeg og jeg vil snu han. Går jeg opp i den View Wizard. Custom. Her kan jeg snu han. Går jeg på den i midten, så kan jeg snu han sånn som jeg vil. Jeg vil ha han ned sånn. Og jeg closer den. Og så vil jeg ha med en isometrisk. Ja. Og jeg vil ha en sett ovenifra. Den tar jeg som snitt. Ok. Det var voldsomt svært her. Ja, det var bare med en tegn. Ja. Plasserer det inn. Den er laget litt
noe mindre. Kan jeg skyggelegge den, så er det properties på den, og den er farge på. Slår av shading and color, eller på, mener jeg. Og så OK. Jeg tar en oppdatering på den. Her kan jeg med fordel med en gang kjøre automatisk senterlinje, klikke på den og markere seg for opp da. Da tar vi inn snittet, og da har du cutting plane. Da kan jeg godt ta og zoome inn der oppe, så jeg skal jobbe før jeg begynner. Jeg går ned på den zoom-knappen, så zoomer jeg inn bare på hovedriss som skal snittes, sånn at jeg har litt kontroll. Da går jeg på cutting plane, og ser at jeg får kontakt i på disse her. Ja, jeg må først få, når den er rød, så trykker jeg sånn at jeg kommer inn i cuttings-vinduet. Nå kan jeg får jeg opp, så får jeg den vetla prikkete linjen. Tar jeg ca. 10 mm utifra, trykker venstre, kjører jeg igjennom hele, like langt opp der. Ser at vinkelen står på 90 grader da, der vet jeg loddrett her. Ja, da bare close jeg den. Så må jeg si hvor henne vil ha den, om jeg vil ha den der eller der. Altså, da tar jeg den bare til høyre for meg da. Kjører på section, klikker på den, går opp på den som jeg lagde nå. Klikker en gang, og så drar jeg bort snittet. Da fikk jeg en snitt opp. Og da kan jeg allerede bort og begynne å målsette litt. Nå kan vi ta distance between på litt. Her skal vi se hva er det igjen. Da var den. Da kan vi legge inn med et totall på. Markere den, går vi bort på prefiksen, skriver 2 ekstra. OK. Og så kan vi legge inn en manuell senterlinje. Sånn at vi vet at den, ja, den tar bort, så vet at den henger sammen. Avstander nedifra. Jeg må passe på å zoome litt så jeg treffer på noen av fasen en dag, altså meg. Ta og
Målsett og sånt, en kan bruke høyderisser for målet. Tar alle nedifra. Bare zoomer inn på den der, så jeg... Distance between. Sånn. Kan man nå ta høgden på han også. Ja, jeg kan ta og leie inn den her også. Og så legger vi inn en at han firkant square. Og så tar jeg tjukkene på. Nå vil vi se, lagre med han. Hva har vi glemt nå? Vi kan jo leie inn og skrive litt i malen, så vi får gjort det også. Kjem det opp noen sånne her som vi kan trykke på delete, så får vi deg vekk. Ja, det var noen her oppe også. Vekk de konvoluttene som kommer her, sånn, da lager vi. Gå tilbake igjen på skiten vår, og ser vi at den er kommet på plass. Da er det et par sånne ting til som skal inn her. Da bruker jeg annoteten på den. Så reiser fuge. 2,5 x 45 grader. Sånn, og så må vi bort og sette en annotate her borte. Da skal det stå at han må være på ytterside. Og så
Her skal det stå litt òg. Får plass til han og jeg. Da må jeg bare inn og jeg kan ta den litt bort. Må inn med sketching og show grid, så jeg får sett at det da står i avstandene rett her. Det står sånn. Og vi slår av i grillen. Da kan vi for så vidt si at den er ferdig. Skal jeg gi inn etter en tekst på at det bør fase stadig kvass i kanter. Vi trykker på AN. Ja. Nå kan vi nå bare skrive det her nede. Ha litt stor den da. Prøver på 5. Da har vi fått det med. Hvis vi vil, så kan vi også legge inn partslist. Sånn at vi får dans skikkelig opp. Da har vi. Endre. Litt grann navnet, skal vi se. Materialen inn. Går jeg ned på titlet der. Svarer med OK. Ja. Da jeg sier oss fornøyd her. Skriver her. Endre til vekt på den. Navn. Materialet er det samme. Se hva det var. Navnet da kan vi endre til.
Skal ha litt mer passelig i forhold til det. Sånn. Lagre. Ja. Ferdig.